Vær så god. Ja, vi skal snakke om hvordan vi kommuniserer med hverandre i fotball i dag. Målsetningen for denne økta at vi skal kunne reflektere over språket vårt hver gang vi kommuniserer på en fotballbane. Her har vi noen tilbakemeldinger som ofte kommer på en fotballbane. Jeg ser ikke at spilleren ikke konsentrert. Nå må vi ha mer innsatsgutter. Kom igjen, stålflytta. Dette ganske subjektive tilbakemeldinger. Det noen som vet hva subjektive tilbakemeldinger det noen? Kristian? Det ingen vei. Ikke det? Slutter. Sier sine egne meninger. Ja, et tilfelle som vi hadde på tirsdagsøkta for noen uker tilbake var at Kjetil eller en Markus sa nå ser jeg har utviklet oss siden skolestart. Vi treffer medspillere oftere, og det vanskelig å vinne ballen fra oss kjempebra. Og så var det så spurte han videre hva krever vi videre av oss nå, og da svarte en elev at vi må ha høyere tempo. Og det ganske subjektivt, fordi at ingen eller hver spiller kan oppfatte den tilbakemeldingen etter sin egen tanke og mening. Så vi skal jobbe med å få et mer objektivt språk. Hvordan vi kommuniserer i dag, det subjektiv tolkning av en handling. Og så det vil da si at det basert på sin egen mening og erfaring på en fotballbane. Og så var det subjektivt språk fører til. Diffus terminologi gir spillerne sjansen til å slippe unna og sette ansvaret over på noen annet eller noen andre. Det vil da si at det ikke konkret nok, så det ikke objektivt nok. Her har du et eksempel på det, at du må ha mer innsats, sier en annen, og så sier en annen jeg så du ikke hadde lyst, eller treneren jeg så du ikke hadde lyst til å drive det motstanderen. Ja, da kan du ta av litt Kristian. Tar bare livspillet sånn røffelig. Ja. Her har vi et spørsmål. Har disse et subjektivt språk? Har du noen tanker, Tobias? De har ikke det. De har ikke det? Nei. Hvorfor kan ikke disse ha et subjektivt språk? Nei. Håkon? Fordi de står overfor livsviktige valg. Ja. Så jeg sier at grensa går liksom der hvor du tenker at det er liv og død situasjoner. Så ser du disse legene. Hvis alle skulle gjort det de selv ønsker å gjøre, da hadde det blitt ganske kaotisk, hadde det ikke det? Ja, da hadde det. Ja, da hadde det. På en flypiloten, ikke sant? Du har jo en andre pilot også. Hvis han ene blir til venstre og han andre blir til høyre, da kan det jo gå rimelig skjæst, ja. Hvorfor har vi et subjektivt språk i fotball? Da kan vi tenke litt at alle opplever situasjonen ute på banen forskjellig. Og alle har ulike krav og ønsker til seg selv. Da tenker jeg litt at hvis jeg for eksempel så en passningsmulighet, men jeg bommer på passningen, så vent da, jo, jeg tror det er riktig. Så jeg kan prøve å komme på et annet eksempel. Vent da. I hvert fall, hvorfor vi har subjektivt språk på fotballen er for at det er ikke liv og død situasjoner, forhåpentligvis. Og vi opplever alle situasjoner ulikt. Hvordan løser vi problemet? Oi. Det var det. Hva tenker dere da?
hva tenker dere? Hvordan løser vi det problemet? Hvordan løser vi problemet? Hvilket problem? Ja, altså, problemet er jo at det kan ofte oppstå problemstillinger ved at alle tenker subjektivt. Og hva kan vi gjøre for å løse det? Må jeg klare meg selv? Jeg kan Ja, prøve. har du noe, Kjetil? At hvis vi blir flinkere til å bruke et språk som blir et felles fotballspråk for alle her på skolen og her i klubben og her i bygda og kanskje fotball-Norge og verden, så vil mye av subjektiviteten forsvinne, og at vi vil være kanskje mer flinke med å være mer presise i fotballkort. Mer konkret. Utgangspunktet for teoritimene på Eike Vegges. Det er at vi ønsker å oppnå et mer objektivt språk som og vi ønsker at språket skal bli mer universelt. Det høres bra ut. Det høres veldig bra ut. Vi er enige i det? Vi er enige i det. Ja, alle er enige, det er greit. La oss si at det er siste listespiller, Jørgen. Jeg vet ikke hvor mange har gått nå. Tilfeldig liste over fotballterminologi i fotballblader viser det lite konkrete fotballspråket. Løpsteknikk er avgjørende i fotball. Teknikk er grunnlaget for fotball. Mental tøffhet er kjernen til spillet. Det aller viktigste er at fotballspillerne er raske. Det er veldig lite konkrete eksempler, eller sånne uttalelser. Og det er litt sånn det Håkon snakket om i stad. Om at vi er nødt til å være mer presise. Som du ser her at løpsteknikk er avgjørende i fotball. For at det er jo mange faktorer som spiller inn på om du er en god fotballspiller eller ikke. Og så er det samtidig at har du den der rekkefølgen på hva som antas å være riktigst. Og det er jo, det er klart at alle er faktorer, men det er jo ulike vikt, hva skal jeg si. Vi har en slags altså hva som er mest viktig er liksom vanskelig å skille da, men det antas jo at det er kommunikasjonen som er det mest viktige siden det er så generelt. Men alle er jo faktorer til om du blir en god fotballspiller eller ikke. Skal bare ta det. Ja, greit. Ta tida. Nei, ikke stopp den. Du stopper ikke tida? Du skal gjerne trykke på den? Nei, det er ikke takk. Jeg føler jeg alltid er litt spiller. Hva er det på gutta? Vi må videre etter hverandre. Ja. Da skal jeg snakke litt om eksperter utenfor fotball. I generell treningslære brukes ord som aero, anaero, melkesyre og terskelfart osv. Denne terminologien er ofte et hinder for fotballspillere og trenere, fordi det er ofte folk som ikke helt forstår noen av disse ordene, så vi må bruke et samlet ordbegrep for å få folk til å forstå meningen. Dette vil føre til at fitnesseksperter snakker sitt eget språk når de kommer inn i fotballverdenen. Altså så disse fitnessekspertene, de prater med sånne ord, men det er ikke sikkert at vi fotballspillere vil forstå disse ordene, siden vi ikke er vant til det. Her er det et språkmetafor. Ja, Ola Nordmann drar til USA. Og så kommer han der, og så prater han norsk. Det forstår jo ikke amerikanerne. Da må vi tilpasse oss så at vi får da må vi prate amerikansk så at de forstår hva vi mener. Samme som at fitnessekspertene da må prate sånn at vi forstår det. Ja. Det forklarer da at han ikke skjønner norsk. Ja.
Fysiologer prater jo sitt eget språk om fotball og lager dermed sin egen verden i fotballverdenen. De prater sitt eget fagspråk, og det gjør jo også fitnessfolk. Og alle sammen da kommer og prater sitt eget språk, og dette gjør da at vi får ikke en helhetlig språkbilde, som da gjør at ting kan veldig lett bli misforstått. Hvordan har da dette problemet oppstått? Har dere noen tanker? Nei? Ok. Hvis dere har noen tanker, sier dere hva det er. Hvilket problem? Det med at folk prater forskjellig fagspråk, og at folk ikke bruker samme fagspråk innen fotball. Det er vel at sånn som psykologer sånn, er ikke utdannet innenfor fotball. Så de har jo sitt språk. Da må de eventuelt, men det er som du var inne på i sted, at du må jo, hvis den skal komme og snakke med fotballspillere, så er den nødt til å tilpasse seg, ikke sant? For den kan ikke komme inn i fotballverdenen og si at vi må lære oss deres språk. Ja, vi må lære oss språkene til der vi går inn. Fotballfitness har tidligere sjelden vært et tema i trenerutdanning. Og det har da blitt et større tema, fordi at vi har sett at det oppstår ganske mange vanskeligheter med språk, og at folk ikke oppfatter og forstår det noen sier. Som en fitnesstrener sier, aerobkapasitet foretrekker du. Spille fotball i 90 minutter. Aerob power. Spille fotball i et høyere tempo. Jeg vet ikke helt hva sier egentlig denne forvirringen som ekspertene utenfor fotball gir oss fotballspillere og trenere? Ja, vi er ganske ræva uten egentlig å vite det. Og nå er vi på ubevisst inkompetente. Jeg er i hvert fall det. Jeg er ikke så veldig klar over hvordan språk jeg bruker innenfor fotball og fitness og alt dette her. Så nå prøver vi å Ja, jeg hadde gjort det selv for det. Og konsekvensen innenfor dette for oss fotballtrenere og spillere, det er jo at vi kan misforstå beskjeder som folk gir oss. Derfor så må vi ha et samlet fotballfaglig språk som alle forstår. Som, dermed så blir det viktigste i disse onsdagsundervisningene å få fotballfitness inn i fotballdrakta. Vi skal prate samme språk, og vi skal forklare og diskutere av fotballmennesker. Avtale? Ja. Sånn. Bra. Vi skal dit til Kristiansand. Konge. Bare kjør den ut for Ja, vi vil altså komme oss hit at vi prater like nøyaktig da, sånn som legene, soldatene og pilotene. Vi vil bli like flinke som dem. Vi ønsker i hvert fall ikke å være her nede. Trygg og høyt. Vi har lyst til å komme oss litt lenger opp. Ja, er dere fornøyd med å være her nede, Gustav? Nei. Nei? Vi vil opp. Det er bra. Vi vil altså hit. Og vi kan vel være litt fornøyde med å være der. Sånn halvveis. Vi vil være bevisst inkompetente. Hva betyr det? Det betyr å vite at vi er dårlig. Eller, ja, så cirka, tror jeg. Ja,
Fotballtrenere spør de riktige spørsmålene til eksperter som kan koble sammen med fotballen. Ja, fotballtrenere er jo flinke da, så de spør jo ofte de riktige spørsmålene. Og de som ikke er fotballeksperter, de svarer ofte på sånne fotballspørsmål med et helt annet språk som vi ikke forstår. Og da blir det jo ganske vanskelig for oss å skjønne det. Og Hva kan vi gjøre for å unngå at de skal svare på et språk som vi ikke forstår? vi kan utdanne dem til å prate samme språk som oss. Hva er de hvite trekantene? Hvorfor gjør de det? Hva skjer da? I stad var alle de hvite trekantene i fotballen, og da var nesten hele fotballen dekket til. Hva er de der ute blant de ekspertene? Hvorfor det? Ja, kan du si det en gang til? Hvorfor er de hvite trekantene dekket til overfor de her ekspertene som de her forbundene representerer? Fordi de skal vise at vi ikke skjønner helt hva de sier. Er det noe som hjelper, Tobias? Det er når trekanten av fotballen, det er fordi at de alle ekspertene snakker til eget språk, og det er blitt ikke noe igjen av fotballen. Og nå skal vi liksom prøve å snakke vårt eget språk på fotballen og få vekk disse ekspertene sitt språk, da. Ja. Ja, vi vil da få vekk disse trekantene. Kropp og sinn skal bli ett. Det er da... Ja, det er målet vårt. Er dere enige i det, gutta? Nei, jeg er ikke enig. Ikke? Nei. Hvorfor det? Nei, vi kan ikke si det er to deler. For det kommer tilbake senere i presentasjonen, men det er ikke riktig. Ja, historien om indianeren. For lenge siden satt en indianer også opp mot himmelen. Han så en skummel sak som skjedde høyt oppe på himmelen. Det kom lysgnister mot han. For han så var dette et tegn på at gudene var sinte. Han ble redd. I dag kaller vi dette lyn. Vi vet nå at dette er elektrisitet i skyene. Denne fortellingen er et eksempel på at mennesker har vanskeligheter med å forholde seg til hendelser som de ikke kan forklare. Noen liker til og med å prøve å finne opp nye ord for å forklare ting de ikke kan forklare. Sånn er det også for mennesker som ikke klarer å takle det faktum at noen deler av kroppen fortsatt er et mysterium. Ja, det var da en historie om en indianer og et mystisk lys. Og det symboliserer jo egentlig at han skjønte ikke hva lys var da. Det... Er det noe? Jeg tror jeg har tatt... Ja. Er det da? Da er det Rasmus. Ja. Hjerte, lunger, muskler og hjernen er prosesser vi ser inni menneskekroppen. Så de er alle en del av de fysiske prosessene i kroppen, slik at hjernen ikke er en egen del av, som vi blir sett på som før. Mentalitet i fotballdrakta. Det er umulig å snakke om kropp og sinn som to separate enheter. Ordet mentalt tillater mennesker å snakke om fotball uten egentlig å si noe som helst. Begrepene skarphet, mentalitet, mental styrke, frykt for å mislykkes, fører til flere misforståelser enn oppklaringer i fotball. Disse ordene er perfekte for en trener eller en spiller, og bruker seg faktisk ikke makter å forklare hva som egentlig har skjedd. Å tenke skjer i hjernen vår, og hjernen er da en del av kroppen. Ingen er uenig i det. Og derfor er det en fysisk prosess.
Det er derfor ikke 2 forskjellige og separate ting, men en enhet. Ja, fotballaksjoner. Det finnes veldig mange aksjoner vi gjør ute på banen, og hovedmålet er kanskje å kontrollere og sentre ballen. Og det handler ikke om å trene kondisjon, men å opprettholde evnen til å spille fotball i 90 minutter i et høyere tempo. Og et høyere tempo da mener vi flere aksjoner per minutt. Ja, nå skal jeg se på klippet. Ja, ok. Diskuter fotballaksjonen neste klipp. Hvilken fotballaksjoner ser du i klippet? Bruk verb. Ja, det var det til sjansen. Der er den. Oi da. Du må trykke på. Hva spiller man da? Noen tips? Du må hente musetasten bare. Bare gjør litt sånn på musepermen. Ja, jeg gjør det. Gå inn i. Nei, gå. Jeg gjør det. Ja, noen så fotballaksjoner da. Nei, hva gjør du det? Nei, men Jo. Ja. Ja, få høre, Kristian. Hva var det? Men Ja, da er det først og bilder da. fremst, Da er det bilder. hva er en aksjon? Ja, en aksjon er jo enten en passning da, eller skyte, eller løpe, for eksempel. Da så jeg en passning. Ja, jeg er enig. Bra sett. Ja, vi er på vei hit, folkens. Vi er snart der. Vi må bare jobbe litt med. Ja, noen andre staver, så jeg tar det her også. Ja, du kan. Det er greit. Ja. Hvilken dikt er det på? 47. Er vi? Ja. kjører det. Det er ett Ja, lysbilde. hva skjer det? Ja. Fortell hva du ser. Se for deg Vegard Hansen sier i pause etter involveringen som førte til Engamål. Vi mangler initiativ, aggressivitet og evnen til å presse. Kan du hjelpe denne treneren med å fortelle hva han egentlig mener? Kan noen av dere si deres mening om det han sier der? Det var litt engasjement der. Rasmus? Være litt mer konkret og bruke verb. Som for eksempel. Ja, i stedet for eksempel aggressivitet. Ja. Altså når man sier at det mangler initiativ, så kan det være så mangt, ikke sant? Det kan jo være at den trenger pasningsinitiativ, initiativ til å jobbe hjem, ikke sant? Det er jo